Leter du etter unike lokaler, eller drømmer du om et perfekt samlingssted for rekreasjon eller store anledninger? Velkommen til en unik gårdsopplevelse på Østre Kjernes gård i Våler i Østfold. Til på nabogården til hver gang vi møtes, og vi kan gi deg en møteplass utenom det vanlige. Vi kan tilby overnatting, gårdsopplevelser og kursmuligheter her ved vakre Vansjø. Her kan du leie båt og kan. Utviklet gården både i tråd med den fantastiske naturen vi har her, men også med tilbud om kurs og konferanser, fisketurisme, gårdsopplevelser og turmuligheter. Vi har pusset opp bryggerhuset vårt, og her kan du ta med deg familien, kameratgjengen, tilbringe en helg med aktiviteter og alpakka. Ja, får vi satse på alpakka. Visste du at alpakka er fantastiske terapidyr? Hos oss kan du komme nær disse fantastiske dyrene. Hos oss på Østre Kjernes får du opplevelser, idyll, ro og harmoni. Vi håper å se deg. Vil du vite mer, så gå på vår hjemmeside Østre Kjernes gård, eller søk oss opp på Instagram.